Vi skal se på partisjoner av mengder, og det jeg har lyst til å gjøre i denne videoen her, er å bare starte med å gi et slags visuelt overblikk over hva en partisjon er, og så skal vi beskrive litt løst hva en partisjon er, bare prøve å definere det, og så skal vi prøve å definere det på en litt mer formell måte, sånn at vi kan faktisk si at nå har vi definert partisjon på en måte som er skal vi si, matematisk strengt og formelt. Så det vi mener med en partisjon, la oss si vi har en mengde som kalles for A. La oss sette A utenfor, og så har vi noen elementer inni her. La oss si 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og det vi mener med en partisjon, det er en slags inndeling av den mengden her. Så for eksempel så kan jeg si at 1 og 3 skal være en egen mengde, 2 skal være en egen mengde, vi kan ta og hive 4 og 5 i sin egen mengde, og så har vi en siste mengde her som bare inkluderer 6. Og det vi har gjort nå er å illustrere en partisjon av A, der vi har delt opp den mengden i undermengder. Men det som også er veldig viktig å legge merke til er at ingen av de undermengdene har et snitt. Så for eksempel hvis vi kaller den her for A1, denne her mengden for A2, denne her mengden for A3, også den ytterste mengden her for A4, så kan vi si at A1 har elementene 1 og 3. A2 har fått elementet 2. A3 har fått elementene 4 og 5. Og A4 har elementet 6. Og vi ser at det er ingen av de elementene her som går igjen i flere andre mengder. Og det er et av kravene vi har til det som kalles for en partisjon. Det andre kravet, det er at union av alle dem her fullfører A. Så det vil si at union av alle dem her har akkurat samme de elementene som A. Og det er det vi mener med en partisjon. Så nå skal vi prøve å beskrive det litt mer formelt. Så det ene kravet her var at ingen av dem skal ha noen element i felles. Det vil si at A1 snitt A2 skal være tomt. Det vil si at det skal være den tomme mengde. Vi kan også skrive den tomme mengde bare som en tom mengde på den måten. Eller vi kan bare skrive det som ser ut som en Ø. Og i tillegg så skal A1 ikke ha noe snitt med A3, og A1 skal ikke ha noe snitt med A4, A2 skal ikke ha noe snitt med A3, eller med A4, og så videre. Det vi mener er at alle de settene her skal være parvis disjunkt. Husker du vi snakket om hva disjunkt er? Det er rett og slett to mengder som ikke har noen elementer til felles. Sant? Det var det Venn-diagrammet der de ikke har noe overlapp. Her har de overlapp, de er ikke disjunkt fordi de har et snitt, men her er de disjunkt. Og her ser vi jo at alle de elementene, alle de mengdene her, er disjunkt. Og når alle de er parvis disjunkt, så sier vi bare at de er parvis eller gjensidig disjunkt. Men vi kan i hvert fall si at A1, A2, A3, A4 er parvis disjunkt, og union av alle dem, så A1, union, A2, union, A3, union, A4, det vil si mengden av alle elementene som finnes i dem til sammen, er lik den ytterste mengden som vi startet med. Og i tillegg så er det et ekstra lite krav, og det er at ingen av de mengdene her skal være den tomme mengde. Det er bare sånn et ekstra lite krav. Og det her, skulle være bare et sånn og-tegn forresten. Og når det her er oppfylt, og det her er oppfylt, så har vi at mengden av de undermengdene, det vil si A1, A2, A3 og A4 er en partisjon
Partisjon av A. Så jeg håper det var en grei, jeg håper det var greit å følge med på at vi startet med bare et visuelt eksempel her, og så prøvde vi bare å forklare litt om det, og så prøvde vi å lage et litt mer sånn matematisk strengt og formelt, en formell definisjon av det. Vi kan ta et annet eksempel også, som er ganske interessant. Vi kan ta mengden av alle naturlige tall, og så prøve å lage en partisjon av det. Så mengden av naturlige tall, det er jo mengden som inneholder 1, 2, 3, 4, 5, og strengt tatt har uendelig mange elementer. Og la oss si vi partisjonerer det, vi kunne for eksempel partisjonert det inn i oddetall og partall. Oddetallene og partallene utgjør en partisjon av de naturlige tallene. Vi kan også si at A er lik, la oss si 1, 4, 7, 10, 13, og så videre. Der vi bare legger på 3 for hvert element. Og så gjør vi det samme for B, men vi starter på 2. Ikke 15, 14. Så vi går også 3 opp for hvert element, men vi starter på 2. Og så sier vi at C er lik 3, 6, 9, 12, 15. Den ser kanskje kjent ut. Og nå kan vi se at mønstret er at vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og så videre. Så vi kan se at hvert tall dukker opp kun i en av mengdene. Så hvert tall fra n dukker opp i en av mengdene, og ikke flere. Og hvert tall dukker opp kun en gang. Så de dukker opp, og de dukker opp kun en gang. Det vil si at A, B og C er gjensidig disjunkt. Så vi kunne selvfølgelig sagt at A snitt B er tomt, A snitt C er tomt, og B snitt C er tomt, sant? Men det her betyr akkurat det samme. Det betyr bare at alle mengdene er parvis disjunkt. Og vi ser at siden hvert element faktisk dukker opp, så vet vi at union av A, B og C, A union B union C, utgjør den naturlige tallmengden, så betyr det at A, B og C er en partisjon av den naturlige tallmengden. Så prøv å tenke på en ny partisjon. Så jeg har nevnt at vi kunne ha sagt at A er alle oddetall, og B er alle partall, for eksempel. Det er også en partisjon av de naturlige tallene. Men prøv å komme opp med din egen partisjon. Hvordan ville du ha partisjonert de naturlige tallene? Og som er ekstra lite nytt, prøv å komme opp med en mengde som ikke kan partisjoneres.